til Giovanni Bressadola fra Italia. Er det litt roligere? Da må han lenger ned I bakken for å kunne gjøre det bra, og Bressadola leverer et godt hopp her. Det har han virkelig grunn til å være fornøyd med. Fornøyd seg da. 119 meter. Han skal med. Treffer kanten fint, rett ut I C-posisjon. Da det lite fartstap ligger fint I lufta. Flott nedslag. Det godt gjennomført hopp der faktisk av Giovanni Bressadola. Han var 19 år gammel Bressadola. Her går han inn I tet for 17 og 2 ganger 17,5. Det 2,3 poeng foran Stefan Kraft. Det hyggelig å ta med seg på veien.